Hej! Til Lina Norberg så driver her og til lørdag etter Prat-podcast. Og i dag så får jeg ta seg syndromet. Jeg synder tro på ledene, og jeg får ikke gjøre det så lengt, men jeg vil gjerne prate om et evne til jeg halde det synder tro på å snakke om. Og det er det som vi gjør i Prat-podcast, vi prater om tingene, og jeg synder tro på ledene, og vi smies ikke bortsett til om det. Og her er en som skriver inn i vikene og snakker med dere at hva vi et gjør timen så han skriver så det er vi frelste om du kommer til trygg og får litt trygg til frelsene, men så en dag kommer ære tanker av natt henne og vil det kjøre til han og frelse og visste hva vi timen kommer den er vi frelsen inn her og god serverer så vi som mennesker som gjør det trygg, men bare torspunkt sier at nei, jeg trykker ikke på at jeg lukker vel. Hva hender? Og det jeg har frelst, og det er sagt at de har tro, og så avnaktet jeg, hva er det som hender i her? Vi har faktisk en ærlig god spørninger, og jeg har faktisk 2 videoer av YouTube, og som jeg har vidt frelsa, som de kan hytte etter, og et annet video som øyder tegnsyklande for Alloi, som dekker hans evne. Men jeg vil gjerne bare sette meg her på her, og snakke av dere til de som var løtt, og jeg kan flere av dere oppleve akkurat her, at de har vært folk som har sagt at kristen, syklande, og så knappt venda det ødeles bjertje. Og det er nekka så trobult av at han som sitter etter, som er kristen, som velger fylke god etter, og man skylder bare skoj at onker annar velger bare en holdt loj. Hva er det som hender? Vi husker bare først at det til det som Bibelen sier. Hva sier Bibelen? Vi husker også bare så at vi som trykker av Jesus, som er kristen, ikke for ivas og i okkar egen frelse visso. Lukker meg ikke hva ånder velger. Vi kunne ikke velge for ånder, men vi kunne velge for okkon. Og jeg heldur også tydningen meg ikke at vi grunnet okkar samfunn og visso av Bibelen. Bibelen sier dette. Jeg leser et brott ur Johannes 12, 29. Her også særlig om nøkker år. Her stender ikke vi hon av et liv, han skal aldri og i alle æver fortapast. Ta Jesus, som er okkar hyre, djever okkon av et liv, så sier han selv, han skal aldri og i alle æver fortapast, og til åndsje som kan ruva han ur håndminne. Så hugsa med dere at ha vi videre frelst, så sier Bibelen at vi er og av et trygg, til åndsje som kan gjøre at vi fettla fra, eller fettla ur Guds lyfte. Det er Gud som frelser okkon, og det er Gud som vervøyder okkon. Og etter så tydninger mykje at kviløyes ned. Så hvis vi skulle lura som grunda da okkon sjolve, og okkar kjensler, og okkar gjerer, så kommer vi omgant til å røkka. Man kommer alltid livet under ovis, og vi vet hva okkar kjensler er, og vi vet hva som det er, vi som det kan det er. Så okkar versk, som Paulus sier til skapen, det er ikke verst. Og tog det så viktig at vi innsøker at det er ikke av okkar sjålen, det er alt av gode. God er han som frelser okkar, og god er han som verver okkar. Og stendur reisende er i Johannes 3:6, at han er tror av sånnen hever av et løs. Og vi til løt og vi setter hver alle det god. Vi sørger at vi kunne ikke være frelser okkar sjålen, og så at til alt av honom så får vi det av et liv. Og så er det faktisk at vi hever av et liv. Vi tuller det. Ikke at vi får få innenfor, men vi hever av et liv. Og av et liv, hva er det? Det er noe som ikke ender. Og vi husker også om Rombra ved 8:8-9, og som også er veldig god trøst for meg. Det har jeg ivest, og jeg minns det godt, og det før jeg ivest, men jeg gjør det her nå, og gjør det så sintene nå god. Så jeg nu ofrest på grunn av at jeg falt disse sintene, og ta her hette verset være så større trøst. Så Paulus skriver i Rombran 8:8-9, første deie, lov, ønklare, herredømme, makter, først det som nu er, og det som kommer skal, for sitt hua, at det djupa, skal få skilt okkon fra kærlega Guds og Kristi Jesu Herre okkara, så ikke kan skilje okkon fra kærlega Guds.
Så det är inte som kan göra att vi inte vara godsböten efter. Och det är akkurat som en adoption som är färdig fram. Det var inte något jag har som är men där man vill adoptera över och man vill hvis något som är en utsätt eller kanske är från kan man säga Kambodja eller något sånt här. Och det är adopterat till färger så får att det är förrest tass. Och det är tar det nytt borgarskap. Och ingen kan täcka hända borgarskap från Taimon. Ingen kan skilja det ut från höra adoptionsföräldrar. De är blivit höra föräldrar. Och det är samma vi god att ha god adopterar hon som sina barn. Så det är inte som kan skilja hon ut från honom. Han är okkara fäger. Bokstavliga lugansnek som okkara fäger i blå eller okkara i hållnon. Är okkara pappa lugga mycket om han visar sig som en fäger eller inte. Så är god okkara fäger. Och han är så att han bästa fäger som är till hans sviker och hon aldrig. Och jag husker mig til at jeg tar en trøst for oss som er kristne vid at vi missar ikke okkar frelse og vi synda. Jesus har langt gått og skuldene for alle okkar synder vi tar til nå til fremtid. Og god for ikke at krevja rindan for okkar synder tverrferder. Jesus står for okkar synder øynefer for alle av krossen og tog skulle vi ikke gjelda for det her selv. Men så som det är att det oss med tutningar mycket vid är att ha i vid som är tryggvande synda. Så är det att vi till att skriva och alla som tar lokala familjesamband som vi har vid god. Det som avlönsna synden tar vi till kristen att vi styrer som en ringa samvetskap. Vi har inte tagit dörve som vi borde haft. Att ganska vittna och att visa vid kristen. Vi blir tänkt av syndene och ja, jeg husker vi tar ikke det samme dyrve som vi kunne haft, som tar vi ikke strøs vid synd. Og tog det støtninger mye at vi som tryggvande fettla og i synd, at vi færer til god på en av vei vid synd som vi strøs vid, og ber Herren Jesus hjelpe oss og fly oss ut. Det er til honom at kraften å legge av synd. Det er noe så fantastisk at vi har sett i frelse fra synd. Jeg prøver det selv, at natur blir frelst og fattelig synd og struslig synd og oppleve hvordan det ikke dyrve fra meg og så for at herren være løst fra synd og hvordan man får dyrve at tjene herren og kunne tjene med røyne samvetskap. Det er fantastisk og det er det som god ønsker. Han ønsker ikke at vi skal leve som trealer om synd og i røyne samvetskap han ønsker at vi skal leve i frelse. Og jeg husker med det at det som God skriver i Bibelen, til han skriver akkurat til beste. God ønsker at vi skulle leve frelse, han ønsker ikke at vi skulle leve som trealer om synd, og det tror jeg God skriver i synden til oss om sin vilje, hva hans vilje er vi oss. Ja. Så det stort av nyhetsstående heter at sjående kan en som frester omgadig færre alløy, omgå det ble ofrester, til annars er Guds ord ikke vært satt. Og som vi leser på Bibelen, alt ordet sammenlagt samløyde. Og tog må vi liksom kikke til som Bibelen sier. Men Bibelen tar seg øysene om at det tar kikkende færre alløy, at det en veriløyde, at kikkende kunne færre alløy. Vi leser øysene om David som med etter Guds egna hjärsta, som tror vår vi en kone som se på, for sjansen vi øyne som ikke var kone hans her, han fikk badsen vi henne, og han vendte ikke vi for en profet kom til han og anvendt han. Så det en verleg at vi som kristen kunne færre av loj, og vi kunne gjøre ting som bare slett umyndig at en tryggvande, eller hvordan en tryggvande her i livet. Så Bibelen snakker om tingene, og hvordan det avvirker på at vi tryggvande til synd kommer inn i okker liv, hvordan det som sagt, hvordan det tynger okker, og avvirker på at vi ikke lever til frelse som vi annars hadde haft det. Og vi kan spørre meg hvor færre tryggvande av loj. Bibelen sier også at det er nøyot til en tryggvande av loj. Til alt det som man tørver, få vid og gode. Herren sier ikke for dere, bare liggamlige og fysisk og andrelige, og salerlige, mener jeg. Og alle har hatt god, teker seg av oss, og til unga den årsøk til en kristen affære eller å velge god fra, velge synd fra om. Men
kyrkan fer av løy, og det alltid årsak av synd, til man veler synd, eller veler sine egne lister fram å være gode løyen. Og ja, det bare oss som nok så syrslet. Og jeg halte at hvis vi ærlig som kristen, så vi ødel ferien av løy til tøyer. Vi ødel oppleve omkring at vi ikke har hatt ho å be og lese. Vi ødel oppleve at vi har ikke hatt ho, kanskje har vært sammen med Øren Kikvand eller for å møte. Kanskje du har vært tenkt av akkurat egne synd. Vi har også omkring ikke hatt ho å vokse andalige, eller valgt ikke å lyde god, og valgt at som very sjálvklok eller klok okkar egna hugsan om søkt ra fra okkar sjálvun og heimnun og vinfokasering fyrir fra gode. Vi har også opplevd omkring at vi da var som kanskje rønt er rettvisgjere okkar synd, okkar ringegjerer og kanskje leve et dobbeltliv her så vi da var faktisk livet synd men rønt er detektiver og kanskje livet som godelig tryggvann jeg hugsa at ånder vergen er. Vi da var leva og i nøkna ting og det er jo så angaløtt og hvis du kjenner det etter og i nøkna ting så er det også viktig at du utvider seg hva skatter er så ja, herre hatter er på nå herre fyrir jeg mine synd at jeg ikke ønsker å søke til at jeg ikke ønsker å vekse at jeg ikke ønsker å søke raja til herre at jeg ikke har hva lese bia herre trer meg atter nær til tøyen og trer meg atter handan langselen etter til herre og jeg tykker at det er som er ofte med daglige bia men det gode og sier at vi vet at vi er ved å trykke Guds hånd selv om kjenslene kan switcha som vi akkurat nevnte her på denne kjenslene kan switcha det switcha kvann det men vi er ved å trykke i frelsene til god heller hun søgner hånd og frelsene er ikke avhengig av okkara kjenslene. Og for å lukke vente etter til denne spørningen, så ja, Bibelen sier vi det er vi frelst, og Bibelen sier ja, vi kunne gå færre og løy, til ofte velger vi synd fram løytene. Men hva vi tar imot som sier seg for havertrykkende og så knappt er nok alt, at jeg vil slett ikke virkjenne oss ved god. Jeg har selv hatt folk som jeg har tåset, eller hvordan jeg har kjent som jeg har tåset eller andalt vitt deg, eller vi har ikke tåset som urenig teologisk evner, hva er rett og hva skøyft, hva sier Bibelen, og lære handelssamkommer skøyft, eller lære handelssamkommer rett og så framveges. Og det er veldig riktig å vite hver vi kommer til stater, om vi kommer til hver frester ta, om vi kommer til frester nå, eller bare avnokterat, eller bitter. Det er riktig å vite hver det er, og egentlig for vi vet bare at hei og god hver det er støtt og i ødelnes ned. Om det virkelig har tid mot Jesu og liksom avnokta det, eller er og bitter, det er godt. Eller det er faktisk også det har tid mot Jesu, men ganske bare låtstørre tryggvande. Og som jeg tror er ramande som jeg har lagt mest til, Sveinasen er at Judas fyldes vi lærersveien om Jesus her. Og ungen mistankte Judas for at vi er en som ikke fylde Jesus. Judas fylde Jesus, og han var en av lærersveien om, men han skildes ikke ut fra det, men tar hilde jo at han var en pastor av Taimon. Og enda tar vi det minnesmålene sammen, og tar spyrja hvorfor jeg svurja det herre. Så sier jeg snakker om til at han som dypper i bygger som vimmer, han er den som får svurja med, og Judas er så han som gjør heter, men heldur ikke tva mistanke lærersvennene er Judas, for jeg vet at han som svurja Jesus, og da spør jeg, er det jeg herre, for jeg svurja det? Så jeg husker meg til at ta Judas ikke skilte seg ut med lærersvennene som gikk så tatt at Jesus, som gikk og fortalte mennesken om Jesus, om Messias, og som grødde og gjør det til tingene, da han ikke skilte seg ut, så husker jeg at jeg ikke så løye at enda det er det at mennesker kunne letast å være kristen, men om at de virkelig har valgt i hjertet om å fylle god etter at jeg mot noen som sin frelsere. Jeg tror jeg nevnte å si det rødt og tingene, og å si det som Bibelen sier, men det som er tydning er at man har tidsen og større for Jesus, og vi be han komme inn i sitt liv. Og det som til lært med, nå da jeg også opplever til at mennesker har sagt seg å være kristen, og så har jeg nok det alt. Det som til lært med er at jeg kan faktisk ikke 100% vite hver menneske er støtt om de har det ikke med Jesus.
jag också med det att det är ju sånt alltid något som är med god. Och då har jag personligen valt att jag röjne det bästa jag kan att tåsa evangeliet, ta vi tåsa om himmelska ävner, så vi tåsa om några hot topics, några ävner som är framme, några ävner som vi diskuterar, så röjne jag mitt bästa alltid att indriga evangeliet, tåsa om krossen, tåsa om fyrtjäng, tåsa om det som Jesus gör för oss. Och kanske min egna vittnesbord indriga till in i samtalen, så att det är void att det har hörst evangeliet, så att det är vita min vittnesbord, och vånande kan det, om det nu inte har tid med Jesu personligt, om det är som Judas, att det tar kun insutja varskat i matak mot Jesu. Jag har ganska bra fyllt via. Så jag var inte med att svära i sån spårnursan, det är sån trobel, men jag vånade att jag kan uppmuntra till och kanske ända bara uppmuntra till bara till att tåsa evangeliet, att tåsa till era vittnesbord, och i till era vanliga samröven, och att indriga evangeliet och till era vittnesbord, särskilt i sån ävner till att det är sån hot topics som vi kallar det alla. Ävner som är höjd, ävner som är omrött, kanske mot till split i samkomne, eller mot till imskar lärare, eller mot till imskrifter, att indriga evangeliet, att indriga till vittnesbord, till möjligt kan det vara att vi kommer att inte över tid mot Jesus som personliga frälsare. Kanske det är en som läser vet skickvande. Och det är inte vet att det är så som man ser tyvärr ganska sötning i livet någon. Och tog tycker på att det är så viktigt att vi evangeliserar, att vi vittnar för människan. Och halda att göra det. Det är inte så länge sedan så hörde jag om två som kom till trygg. Att det kan jag möta allt sitt liv. Och hörs evangeliet allt sitt liv. Och det var inte för en dag att det knappt gick upp för dem. Men uppsprätter att det visar hur viktigt och hur fantastiskt är det att vi kunde bli vid att fortälla evangeliet. Att vi blir vid att virka och kalla människor till omvändning. Och dessa människor som kanske är uppvuxna vid hör evangeliet. Att hej har ösnet hör att höra evangeliet efter. För jag som är kristen så är det så fantastiskt att höra evangeliet efter. Till att använda oss av Guds kärlega och allt det som han är dig för, det synder som han fyrer oss. Och så vi kunde ha drivet att leva ett liv som kristen och kunna trycka det i frälsene. Så vi också vi kan omgående snacka för mig om evangeliet. Ända att vi tar som kontroversiell och höjdävner. Att det är så gott att kunna vända efter till evangeliet. Det är det som frälser oss och goda den som är snäll. Han frälser oss men han är snäll som verbar oss. Så hade det som jag hejde, jag var kunde jag uppmuntra för tikkon, och hvis jag också var oklart så är det alltid välkommen att skriva till mig på Facebook, Instagram, och sända en mail till spyrkollaverklöje.fo. Det är alltid välkommen att sända spårningar in under också och Ivasøy, och till det som jag gör vänner, och så har jag sinne är att ståla tikkon i trunde, uppmuntra tikkon, och använda tikkon, uppbygga tikkon, att fylja god efter och halda tikkon till hans ära. Och det är alltid, jag har alla spårningar eller nej, inte att jag har alltid svärande, jag har spårningar, men inte alltid svärande. Men jag också vi kunde finna det samman, och särskilt att vi kunde läsa Guds ord och studera det samman, och så tycker jag god, jag kunde svära jag kunde det. Så jag också om det kunde be för det kom, och för det kom som inte har meldat det till Girls Night, hvis du är en jetta eller ung mamma, eller kona, allt där som lusta. Tid kvinnor är hjärtliga välkomna till det som heter Girls Night. Det är 2. oktober 2021 i Skala, i Neria. Så välkommen till det. Annars tack för att du lusta vidare. Vi tar oss till nästa torsdag. Bye!